Munnbind eller ikke munnbind, det er fortsatt påbudt med munnbind i Porsgrunn. Det er det ikke i Bamble og i Skien. Men hva gjør folk? Har de det på, eller har de det ikke på når de skal inn på kjøpesenter? Nå er det sånn at det er ikke påbudt å ha munnbind i Bamble, men du har det likevel på. Hvorfor det? Fordi vi bor i Porsgrunn, og så er det lurt å ha det på til koronaen er over. Og så er det folk i risikogruppa også. Så du kommer til å ha det på deg en god stund til, du? Ja. Hva tenker du om at påbudet om munnbind er opphevet i Bamble? Nei, det var veldig, veldig bra. Altså, det var klok politisk behandling. Jeg så opptaket i reprise. Og det var faglig begrunnet at man ikke kunne fortsette å ha munnbindtvang, som jeg kaller det da. Så det er veldig bra. Men det at tre kommuner ikke har de samme anbefalingene eller reglene, hva tenker du om det? Ja, det er jo litt sånn deres pussig da, men nå har ikke jeg sett Porsgrunn sine begrunnelser politikerne fikk forklart fra fagmyndighetene der da, men når smitta er såpass lav og så videre, så er det ingen begrunnelse til å ha munnbind, og det er jo også tvilende om munnbind har noe effekt mot virus blant eksperter, så det er ok. Så du er fornøyd? Veldig fornøyd nå egentlig at det er en anbefaling, så kan folk velge det selv. Jeg bruker det selv når jeg nærmer meg en meter eller to på folk, så men at jeg kan gå rundt gjerne på de sentra, det er jo spriting 8 ganger om dagen, og det vaskes og alt er ganske trygt, så klarer man å bevege seg litt selv, så holder man avstand. Munnbind er av. Hva synes du om det? Nydelig! Det er så deilig! Hva tenkte du når du fikk beskjed om det? Jeg håper det holder, at ikke vi må tilbake igjen. Men var du i tvil i dag når du kom, om du skulle ha det på eller ikke? Ja, jeg hadde ikke hørt at det skulle av, så jeg hadde det på når jeg kom. Og så var det noen som sa at... Så var det en butikk som ikke hadde også. Og det er nydelig. Hva tenker du om at det nå er lov til å kaste munnbindet i Bamble? Jeg vet ikke. Er det deilig å ha det av? Ja, jo da, det er det jo. Mm. Men jeg synes nå egentlig at det er greit at de har på seg munnbind også, da. Selv om ikke jeg har på meg akkurat nå, så er det for at jeg har suttet på en kafé. Men jeg skal ha det på meg etterpå igjen. Føler man seg tryggere med? Ja. Jeg gjør i hvert fall det.